Ja, status foran morgenens kamp mot mot Halsøy. Vi har alle i troppen unntatt Sille som nå utestengt. Nei, skadefri tropp. Vi gleder oss på den mot Halsøy. Lokaloppgjør. Vi har lyst til å ta med igjen på tabellen og forhåpning om å tro at vi klarer å vinne kampen i morgen. Håper at folk tar turen og ser artig damefotball. Vi gleder oss til å komme.